kanskje kommer det nå, Espen Hoff venter etter, Asante 1-0 for Start. Ola da på ut til Asante, tar med seg ballen og utfordrer en ryggende Rosenkilde. Liten oversteg, og så prøver han å skyte, og så går den i buret, går den via en Ushisa-spiller, må han tro. Fotballproff. Her kommer El Ganassi. Ja, farlig retur, og så det 1-0. Som i... Gjør det bra, Keita. Trekker seg ned mot linja. Der Asante! Oh! Har de sett for en scoring av Ernest Asante, som Messi... Videre til Vikstøl, inn i feltet, rett opp i lufta, Sante, et nytt mål på... Den tribunen som bak Leszewski, det har jo i og for seg også Leszewski, der Asante! Oi! Legger foten på Lissa til Diomande, snurrer rundt, legger tilbake, Asante! Gjør og lengre. Får kommet ordentlig etter med laget. Og her kan vi få en mot en. Espen Hoff nå mot den ryggende Barme. Sender en videre. Asante forbi keeper. Skåring. Ser vi hvordan de satser på farten. Og Kvarasei! Oi, oi, oi! For en tabb av Kvarasei! Og... Han legger tilbake til Glossman. Til Asante. Med venstre! Årets første mål! Spark fra... Venstre denne gangen, så tar han med seg Meling kort i stedet. Og der da, der sitter han for Ernest Asante. Det et klokkereit. Higher than the clouds. Number one, I'm never letting you go. We planted this love seed, it's best to let it grow. We split, now I'm sick, saying not like this. Why she gotta go now? I Us and it go hand in hand when you call yourself loving. It's never really easy as it seems. It can be a nightmare rather than a sweet dream. My